faktisk veldig flink til å steke biff. Ja, er du det? Ja. Hvordan liker du biffen din, da? Liksom sånn, kanskje si 10% mindre enn medium, da. Hvis du skjønner. Bare litt sånn lyse, litt rosa. Hva med deg? Ja, skal helst raute, spør meg. Hva vil raute si? Nå føler jeg det kommer litt sånn hadelands... Raute? Ja. Når kua rauter? Ja. At den lever fortsatt? Nei, tuller du. Man slakter ikke kua når den er levende. Jo. Nei. Man slakter kua når den er levende. Man avlimer den ikke først. Jo da. Ja. Men også. Ja. Men er det det som er raute? Raute er... Hva vil du kalle det, når kua rauter? Jeg har aldri hørt ordet raute før. Når den sier mø, da? Ja, da sier den mø. Rauter? Jeg har aldri hørt raute før. Hesten vrinsker. Ja, grinsker. Kua... Møer. Kua møer. Jeg vet ikke. Ja, da rauter den, da. Det gjør den. Ja, men det høres så brutalt ut at liksom, den skal skrike før den dør, så blir kjøttet bedre. Er det det? Nei, det er bare et utsagn man sier at jeg liker biffen min blodig. Altså at man skulle tro at den fortsatt var i livet, på en måte. Så du liker den veldig rå, eller jo? Ja. Ja. Nei, det er... Så, men ja, det er bra, det. Jeg ble jo nesten litt sur først, for jeg trodde at han syntes biffen var bedre, fordi han hørte kua skreik. Men så var den visst avlivet før den var sakta. Så da var det innenfor. Jeg vet ikke om jeg tør å spise. Var det her vanlig sopp, eller? Jeg vet ikke. Hva er vanlig sopp, da? Det der er kantareller. Ja. Det ser man. Ja, det er ikke kantareller, tror jeg. Jeg vet ikke hva det er, men det er sikkert godt, tror du ikke det? Det var ikke så godt.